Mitt navn er Tore Gangåsæter. Jeg tilhører F-styrken i SHV Rogaland. Jeg er på et kurs nå i Vatneleiren. Grunnkurs lederskap. Og det er kurset jeg blitt beordret på, fordi jeg skal ha en stilling i SHV Rogaland ved sanitetsoffiser. Jeg pleier å bli litt sint og sure når jeg får det brevet med beordring til øvelse eller kurs i dette tilfellet. Jeg har ikke så veldig høy motivasjon for å være i hjemmeværende, egentlig. Så når jeg kom her første dagen, så var hovedet mitt hjemme. Når vi ble stilt spørsmål om hva vi forventer selv av dette kurset, så sa jo jeg rett ut at jeg forventer at dette kurset skal være nyttig for meg. Og da tenker jeg på det sivile liv, og så tenker jeg også på fremtidige øvelser her i hjemmeværende. Og da ble jeg jo veldig glad når jeg skjønte det, at det er jo faktisk kjempenyttigt. Altså dette instruksjonslære, det er jo en del ting som jeg må ha oppgaver i det sivile livet, og måtte holde leksjoner der. Og ikke minst gjøre det litt lettere for meg når jeg kom på øvelse, at jeg kan... For jeg ble jo satt til å gjøre en del instruksjoner da, siden jeg er sanitetsmann i hele området. Så da ble det jo litt mer knagget å henge ting på, og forhåpentligvis bedre opplegg da. Altså lettere for meg å utføre oppgavene mine i fremtiden, sivilt og militært. Så jeg er faktisk veldig godt fornøyd med dette kurset, selv om jeg til å begynne med var demotivert og sur.